Ringve musikhistorisk museum. Victoria Backes store samling instrumenter fra alle verdens kanter og alle tidsepoker vil at de skal ta med et minne. For Victorias idé å skape et levende museum hvor de besøkende ikke bare skulle se, men også høre instrumentene, lar dem få denne muligheten til å oppleve på nytt vandringen i musikkens verden. Her er instrumentene plassert i den atmosfære hvor de opprinnelig hørte hjemme. Møbler, lamper, bilder og brev er klenodier som gir instrumentene den rette rammen, og oss den riktige stemningen. The Ringve Museum of Music History. Victoria Backe's large collection of instruments gathered from the four corners of the earth and dating from various periods of time would like to give you a memento of Victoria's idea, which was to create a living museum where visitors may not only see but also hear the instruments and to give you the opportunity of wandering once again into the realm of music. The instruments here at Ringve have been placed in the atmosphere where they originally belonged. Furniture, lamps, pictures and letters are treasures which combine to give the instruments the proper setting and we get the mood of the particular period. We open a door and are at once caught by the atmosphere of the 17th century. Listen to the harpsichord. Her er vi fanget inn av 1700-tallets atmosfære og hørte en cembalo fra 1737, et instrument typisk for Bach og tiden. Den senere pianoforten var Mozarts instrument. Mozart often composed music for the pianoforte, an instrument similar to the one which you have just heard. Perhaps his too was signed by André Stein, like the one we have here at Ringve. But time goes by and we must move on. A new century and new timbers, Beethoven. Thank you.
Ja, hvem kjenner ikke Beethovens måneskinnsonate? Og hvor riktig klinger den ikke på et instrument fra hans samtid? Slik kan vi følge epokene. Men her er det også rik anledning til å beundre de merkeligste utslag av menneskelig fantasi. Vil de tro at disse tonene stammer fra en fiolin bygd av fyrstykker? Do you recall the violin which was made of matchsticks? It has a beautiful tone, don't you agree? Maybe you find it a little more difficult to get on familiar terms with Norway's national instrument, the Hardingfele. Satt bile og som nederslag i bord. Slik beskrives fanitullen som de nettopp hørte spilt på vår egen Hardingfele. Bukkehornet og munnharpa finnes også blant de mange hundre instrumentene i museet. The two popular instruments, which you have just heard, were first the ram's horn and then the Jewish harp. But the harp which brings this souvenir from Ringve to its conclusion is of a very different kind. This is a piano harp, and its beauty, both of appearance and tone, seldom fails to give great pleasure. Thank you.
tonene fra Pianoharpen, et av Victoria Bakkes kjæreste klenodier, avslutter vi denne hilsen fra Ringve.